Valgekspert Jon Helge Lesjø, hva er du mest spent på foran stortingsvalget 13. september? Ja, hvis du hadde spurt meg på forsommeren, så ville jeg ha sagt at det jeg var mest spent på var om Senterpartiet ville lykkes med å ta over det hegemoniet som Arbeiderpartiet har hatt en menneskealder i Innlandet, i Oppland og Hedmark, ved å være det suverent største parti, at Senterpartiet faktisk kunne konkurrere med Arbeiderpartiet og bli det største partiet. Nå etter sommeren så tyder jo ting på at bildet litt endret, så jeg tror at Senterpartiet skal bli størst i Oppland. Det ligger litt langt inne, men jeg er jo spent på om de rødgrønne allikevel gjør nesten rent bord i Oppland. Vi forventer at Arbeiderpartiet og Senterpartiet får to av de fem distriktsmandatene, eller det du kan kalle de direkte mandatene i Oppland, og at Høyre får en. Det vil innebære at Fremskrittspartiet for første gang i dette århundre vil være ute av direkte distriktsrepresentasjon i Oppland. Vi må tilbake til perioden 1993-97 uten at de hadde representasjon i Oppland. Etter det så kom jo flere perioder med Tora Nista. Så har vi hatt Morten Ørsal Johansen som representant fram til dette valget. Så hvis de faller ut, så er jo det noe nytt. Og så er det jo slik at Fremskrittspartiet vil jo ha en ny mulighet når det går på det med utjamningsmandater. Men nå er jo det per definisjon en usikker greie, fordi at formålet med utjamningsmandater er jo at det skal utjamne det som er ulikhet i representasjon i forhold til stemmetall landet sett under ett. Slik at det er veldig mange faktorer som kan påvirke hvilket parti som får utjamningsmandatet i Oppland. Ved de tre og de fire siste valgene, der har vi hatt den nåværende valgordningen, så har det utjamningsmandatet kommet til andre partier enn de som var litt nærmest og tatt distriktsmandat. Henholdsvis SV i 2009 og Venstre to ganger på rad i 2013 og 2017. Så nå, der har jo Carl I. Hagen sin sjanse, etter min mening, for å komme inn igjen i nasjonalpolitikk, og denne gang da fra valgkretsen Oppland. Men det kan like godt gå til Rødt eller Miljøpartiet hvis de kommer over 4% landet sett under ett. Og det vil i så fall være første gang de partiene er representert fra Oppland. Men det kan også gå til de som har hatt det tidligere, som Venstre og SV. Så dette er ganske åpent. Så Fremskrittspartiet er her i en utsatt posisjon. Så et av spenningsmomentene er jo, kommer de med? Og hvor dominante blir de rødgrønne? De kan faktisk få 5 av 6 representanter totalt fra Oppland. Er det noe som har overrasket deg så langt i valgkampen i år? Altså, vi pleier jo alltid å få en eller annen sak. Det kan være en skandalesak, det kan være en sak som vi ikke har tenkt på forhånd, som på en måte dominerer mediebildet og setter sitt preg på, som i hvert fall ett parti og kanskje flere partier må forholde seg på, av og til på en mer ubehagelig måte enn det de var forberedt på. Det som har skjedd denne gang er jo at vi har fått en sak som vi visste ville være viktig, nemlig klimasaken, som jo undersøkelser viser var viktig for velgerne også i 2017. En av de viktigste saker, men denne gang så har den, etter at FNs klimapanel la fram sin rapport i august, som ikke hadde dramatisk mye nytt, selv om det som kom var veldig alvorlig, så kombinasjonen av det og det bilder vi internasjonalt kunne ta innover oss, flommen i Europa, skogbranner i store deler av den vestlige verden, gjorde at den rykket fra de andre sakene og har blitt den desidert viktigste saken. Det forutsett nok ikke er på forhånd, og heller ikke mange av partiene, at den skulle bli så sentralt. Men hva slags politiske eller partipolitiske virkningene får, det er jo en annen sak. Men en antakelse er jo at den vil veldig stor grad prege bildene i storbyene, og kanskje i noe mindre grad, selv om den indirekte er viktig der også, i distriktskommunene. Hva vil du si er de største seierne som de ulike konstellasjonene Erna Solberg-regjeringen har innkassert, sett med innlandsøyne de siste 4 årene?
for så vidt en nasjonal sak, da, men jeg mener at det har vært viktig i Innlandet også, og det samferdselspolitikken. Der det uavhengig av hva slags partipolitisk ståsted man har, så tror jeg vel vil si at Solberg-regjeringen har på en måte satt samferdselspolitikken, og særlig veiutbyggingen, da, og prioritert den sterkere og løftet den sterkere fram på dagsordenen enn tidligere regjeringer har gjort. Og i Innlandet så har de jo det, så tror jeg på en måte at de viktigste materielle sporene, så å si, etter denne regjeringen, er jo veiutbyggingen. Og da tenker jeg spesielt på det som har kommet nå da, med firefelts motorvei fra Kolomoen, og så langt helt fram til Moelv, og også lovnader om bevilgninger på Riksvei 4 på andre siden. Men dette vil jeg også si er jo på en måte det seire med bismak, for de har lykkes med å reorganisere samferdselspolitikken og etablert en ny organisasjon, ny institusjon med nye veier, som har fått godt skussmål. Men vi ser nå at de møter på problemer, dels når det gjelder videreføring av E6 gjennom Gudbrandsdalen, og vi ser også betydelig misnøye på vestsida om hvilke strekninger som er prioritert og som får muligheten å komme med. Og så er jeg jo litt usikker på om vi skal kalle det en seier eller ei, men de har i alle fall lykkes med å avdramatisere noe som lå på forhånd, nemlig at vi skulle få dobbeltspor av jernbane i hele det gamle intercity-trianglet helt fram til Lillehammer, og gjennom hele Østfold og ned til Skien. Det har de gjennom Nasjonal transportplan tatt ut av den, uten at de har fått så mye politisk språk som man kanskje kunne vente i en sånn type nedprioritering av jernbanen. Nå ser vi at opposisjonspartiet styrker seg at i Innlandet på den siste morgenen. Hva tenker du er de viktigste årsaker til det? Jeg tror på en måte det at når vi skal se Solbergs periode under ett, så er det ingen tvil om at Senterpartiet i større grad enn vi kunne forutse har kommet fram som det mest markante opposisjonspartiet. Og det ga også stor uttelling på meningsmålingene, og også ved valg allerede i 2017 og det mellomliggende lokalvalget i 2019. Da de jo utfordret Arbeiderpartiets posisjon som det sterkeste opposisjonspartiet i mange valgkretser, og også var en ubehagelig konkurrent ved at de tok velgere i veldig stor grad på tvers av skillelinjene mellom sentrum høyre og sentrum velgere. De tok fra alle nesten, og de tok fra Høyre, de tok fra Arbeiderpartiet, de tok fra Fremskrittspartiet. Og et stikkord for det er jo at Senterpartiet lykkes med å, kan du si, løfte fram sentrum-periferi-skillene i norsk politikk, som er et permanent innslag i norsk politikk, har vært gjennom hele det forrige hundreåret. Av og til så har den motsetningen vært så å si latent. Den har vært der, men den har ikke kommet så sentralt på dagsordenen. Men det er på en måte Senterpartiets mesterstykke i denne perioden, at de har greid å løfte det fram, primært da som en motstand mot Solberg-regjeringens reformer. Nå har Arbeiderpartiet, som var litt sent ute her, tatt det opp i seg og også prøvd å være med og si at deres gamle slagord, by og land, hand i hand, gjelder fortsatt i konkurransen om de velgerne. Så det er den en hovedfaktor. En annen er nok det som har vist seg i norsk politikk, at det er vanskelig for regjeringer, uansett farge, å holde på oppslutningen, holde på entusiasmen, så å si, og energien rundt regjeringsprosjektet også, i mer enn to perioder. Og det ser vi nok på en måte har innhentet regjeringen Solberg, slik at det har vært et opinionssvingning som har pågått over lang tid, som vender seg mot alternativet til den sittende regjeringen, som jo også egentlig har vært en litt sånn urolig flokk når det gjelder partier inn og ut, selv om
Erna Solberg med sin pragmatiske lederstil har greid å holde Høyre ved makten i hele perioden. Så det har også innlandspartiene eller oppslutning i innlandet vært litt preget av det generelle opinionsskiftet som vi har opplevd. Det tredje momentet jeg vil nevne er vel at det at klimasaken og også spørsmål om sosial utjevning, utenforskap, barnefattigdom, utjevning har kommet så sterkt på dagsordenen. Det har også løftet fram SV og Rødt når det gjelder sosial utjevning, og Miljøpartiet og for så vidt også nå i siste dager litt Venstre når det gjelder miljøsaken. Og det ser vi på målinger også i innlandet, at Rødt har hatt gode målinger i innlandet, mye bedre enn de noensinne har hatt, og SV har kommet tilbake til gamle høyder og har veldig gode målinger i Hedmark. Hvis det skulle bli et skifte den 13. september, og det er Jonas Gahr Støre som får i oppgave å lede den neste regjeringen, hva blir hans, eller det viktigste hans regjeringsprosjekt må levere på, sett med innlandets øyne? Altså det viktigste, sånn som jeg ser det, for en eventuelt ny regjering Støre, det er på en måte å gi substansielle endringer i forhold til det som er dagens utvikling. Altså at de hindrer, jeg tror det ligger i kortene, det er alle enige om at en regjerings Støre må ha allierte. De må ha koalisjonspartnere, enten kanskje både i regjering og utenfor. Den største utfordringen for en slik regjering er at de vil være enige om en god del, og så er de uenige om mye. At ikke de motsetningene så å si nuller hverandre ut, slik at regjeringen havner som et administrasjonsstyre for omstendighetene, med Finansdepartementet som den viktigste premissgivere, som jo er det for alle regjeringer. Altså de må finne sammen i å prioritere noen områder, og der er selvfølgelig distriktspolitikken være sentral, som må også gi konkrete utslag i innlandet. De bør ta utgangspunkt i demografiutredningen til Victor Norman, som påpekte hvordan norsk demografi, altså befolkningsutviklingen, endrer seg, og vi har store områder i innlandet med krympende befolkning og aldrende befolkning, som skriker etter tiltak, dels for å snu noe av utviklingen, dels for å tilpasse det på en slik måte at det blir gode tjenester også i kommuner og lokalsamfunn med aldrende og krympende befolkning. Og den er veldig god på analysenivå, men trenger konkretiseringer i form av politiske tiltak. Hvordan skal dette være? Og dette må ny regjering lykkes med å knytte sammen med det grønne skiftet. Hvordan skal innlandets ressurser utnyttes på en best mulig måte til et sånt skifte? Og hvordan skal du koble sammen på en måte industripolitikk, som er viktig for de sentrale industribasene i innlandet, Raufoss-området, Moelven-området og en del andre steder, med en fornyet landbrukspolitisk innsats og det vi kaller tjenestepolitikk. Altså store deler av næringslivet er jo nå tjenester. Og hvordan skal du konkretisere det til en tjenestepolitikk som fungerer utenom de store byene? Det må være for byene og for byområdene, men også for de andre områdene. Så her ligger det en stor konkretisering som politisk oppgave å vente på en regjering Støre, som de må finne sammen om. Og her er det også, både når det gjelder å utjevne sosiale forskjeller, dempe sosiale forskjeller og gi en ny giv til en grønn vekstpolitikk, også for distriktene, det er det som er utfordringen for et nytt styre av Arbeiderpartiet og Støre og hans koalisjonspartnere i og utenfor regjering. Hvis de ikke lykkes med det, så vil de forventningene som velgerne nå har til dem ikke bli innfridd, og de vil gå over i historien som et administrasjonsstyre som har greid seg for så vidt greit, men de har ikke brakt en ny dimensjon til norsk politikk. Jon Helge Lesjø, takk for at du var med oss i OA-podden.